Hei, jeg heter Ole Christian Furuseth. Jeg har kjørt World Cup-renn i alle verdens skianlegg. Men det er hit i Kvitfjell jeg tar med ungene våre når vi skal ha det gøy. Bare kjøre mellom løypa, sånn som det rolig går. Her våre favorittløyper, vår favorittsnø og favorittutsikt. Les mer om Kvitfjell på kvitfjell.no.